Mutti war schon til denne Filmen er dette gamle Bilder. Man sehr tüdli wurde er. Fabriken, Ranheim Vestre, Sandbacken, wo Jernbanelinjen. Men war er da? Denne Strande finds jo ikke. Det samme her på dette bildet. Jeg har prøvd å finne steder der det har blitt tatt. Man ser fabriken og sandbakken, men det for mye vegetasjon i veien. Fra reppet ser man litt mer, men det hjelper ikke. Og så kom jeg på at det finnes flyfoto. Her bor jeg. Her fabriken. Og her var stranda i 1937.